Hei, hva kan man kjøpe på Amazon? Amazon er jo kanskje verdens største online shoppingplattform. Du kan kjøpe alt fra Rolex til frimerker. Altså, alt fra veldig billig til superdyrt. Så man kan kjøpe bøker og alt mulig, men det vet du sikkert. Men det er så utrolig mye man kan kjøpe der. Og jeg har en link som du kan se hva som er mest populært da, på Amazon. Så bare, hvis du klikker der, så ser du den linken som fører til hva som er mest populært, sånn at du da kan du finne ut hva du vil kjøpe selv hvis du har lyst til å kjøpe. Takk.